Når du skal kartfeste et digitalt museum, må du først gå til objektet det gjelder. Deretter trykker du på faden til høyre på kart. Så trykker du på lenka under kartet, plasser på kart. Et nytt vindu vil dukke opp. Her trenger du å navigere deg til stedet du vil kartfeste objektet på. Når du har funnet stedet, trykker du på den blå pinnen, og deretter på stedet du vil kartfeste. Hvis du har logget inn, trenger du ikke å fylle inn navn, men kun en kommentar. Når du trykker OK, vil du komme tilbake til den opprinnelige posten, men helt øverst vil du få opp et nytt felt som står at kartplasseringen ble lagt inn. Den kan du trykke X på, eller bare la stå. Når jeg går tilbake på kart, vil du nå se at objektet ditt er festet til kartet, med kommentaren under.